Vi har noe som heter disposisjonsvisning. Men først litt om overskriften. Stilen på dem kan de endre i listebiblioteket på hjemmenyen. For eksempel den, eller den som jeg bruker mest. For å komme i disposisjonsvisning, så går jeg på visning og trykker på disposisjon. Det kan være veldig kjekt når de skriver store oppgaver, som bacheloroppgaven eller semesteroppgaver i andre fag. I stedet for å flytte hele avsnitt med all tekst og være sikker på at du får markert alt og sånn, så går det an å flytte direkte her. Det gjør de ved å trykke på det de vil flytte. For eksempel vil jeg flytte beregningene ned til analyse. Jeg vil ha litteratur under metode, og så videre. Det går også an å flytte, altså nå er det der kapittel 3.1. Man kan gjøre det om, altså øke det opp et nivå. Sammen her kan senke et nivå til sånn at det ligger under diverse i stedet for under metode. Du kan også sette inn nye overskrifter og trykke enter. Da kommer det opp et nytt punkt. Så kan du flytte den etter hvor de vil ha. Vi kan også skjule under kapitlene. Og vi kan også flytte dem ved å bruke pilen oppe her. Veldig nyttig verktøy når de har med store dokumenter.